Jenaki fotball ønsker sponsorer, spillere, lagledere og publikum hjertelig velkommen til dagens match her på Jenaki stadion. Jeg er klar til å plasse. Jenaki fotball ønsker å takke sine sponsorer. Med generalsponsor Spannan Kanin Rinike Halland. Hovedsponsor er en glittre energi, dokumentspartner, Kommermester G. Settlen, Utsøpstormarked Hønefoss, Offisenteret Hønefoss, Nike og GIF sine egne budbiler. For andre samarbeidspartnere, besøk på vår hjemmeside gif.no. Så informerer jeg at kiosk er oppe, og under hele kampen er det for noe å spise, noe å drikke, finnes på venstre side av klubbhuset. Og der anbefaler vi våre vakler fra vår sponsor Storgata 9 Langhandleri, som har Norges, eller Jenakers beste vakler. Nykens kreftbane her på Jenaker, så oppfører vi alle til å gå inn på gif.no og kjøpe andeler. Hver andel koster 400 kroner. Gult kort til spiller nummer 88 på Jenaker, Marius Østby. Gå
bil. Ja, jeg tenkte på det der også. Flott, Mats. Han går spredt da, eller? Nei, men, faen er den driv med? Det er rart å bli sjanser, sånn. Nei, jeg følte det var presset var for stort, da. Skjerp på vannet. I helvete på vannet. Helt ubreisa. Min beskjed så kan ta med seg ballen opp, han sier. Spiller han ut nå? Det tok så lang tid med Skjermann. Vi kjenner ikke han regn. Sola der, det fikk jo. Bort på Nordlaga. Tidlig her. Videre. Faen, så skal vi inn i midten. Fyre opp med dette faenskapet her, da! Offside, da! Hei! Hvem er det som er oppe her, da? Det er litt langt innenfor. Ja, jeg synes det. Hør at du ikke slipper en plek. Jeg tror at det var bra nok. Ja, Marit! Nine.